Mitt navn er Sindre, og velkommen til å være til episode 2 av Cobblemon. Yes, 4%, 3%, vi kan snart hile våre fine, vakre Pokémons. Der vet du, supert, da har vi gjort det. Jeg var inne og sjekket inn på statsen her, og den luksien vi har, den har ikke så bra attack damage. Så det tror jeg faktisk at vi burde gjøre noe med. Jeg ser at det er en som går her borte. Vi burde fange den. Level 25 faktisk. Fange den og se om den har bedre damage stats. Så bytter vi bare de ut. Oi, han gjør mye damage. Prøver å catche han da med ultrabollen vår. Vi prøver. Vi håper at det funker. Please. Please, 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 please. Please. Det går, vet du. Ok, supert. Jo, det går an å ta på inn i PC-en. Ja. Der. Sånn. Da har vi han i PC-en. Sånn. Så blir det ikke noe beef. Kom med meg. Kan vi sove? Det kan vi. Supert, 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 supert. Så i denne episoden her, så tenker jeg bare at vi gjør litt som vi gjorde i forrige episode. Vi utforsker, prøver å finne flere Pokémons, og vi leveler opp de Pokémonsene vi har fanget. Så vil jeg si at Charmeleon, du skal ta knekken på denne støgge kaktusen her så fort som mulig. Level 23, jeg glemmer litt å se på levelet faktisk. Og det er jo ikke så bra. For plutselig så møter vi på noen syke folk. Og så tar han litt for mye damage. Og så dør han, og så må vi frem med healingen igjen. Level 27, sånn som for eksempel her. Han skal jeg ikke tørre å fighte, tror jeg. Hva er du for noe? Hva er det der for en Pokémon? What? Level 24. Du var veldig rar. Veldig rar Pokémon. What? Ok, vi stikker herfra. Jeg ser at det er sånn Mesa-biome. Ikke det det heter? Vi stikker bort der. Og så ser vi rett og slett om det er noen kule Pokémons der. Her er Ekans. Her borte er det enda en Jinx. En Jinx, jeg blander Jinx og Jinx. Enda en Jinx, level 22, 23. Kan vi ta og drepe deg? Du er jo 24. Det skal vel gå bra, tror jeg. Fight, Amber. Ja da. Det er supert det. Du er så flink du, Charmeleon. Tar litt mye damage, men det går helt fint. Og vi tar av nå, supert. Perfekt. Perfekt. Oh shit! Du var stor. Holy mama. Du var en svær Pokémon. Jeg vil ikke ta deg da. Så du får leve. Ha det bra. Ha det bra. Vi skal se om det er noen kule Pokémons. Her oppe. Enda en kaktus som har lyst til å dø. Det er altså, det går helt fint det. Amber på han. Nesten one shot faktisk. Vi må snart heale han her igjen. Men det skal gå fint. Det skal gå fint. Sånn. Kommer tilbake. Hva fikk vi der? Kaktus trenger ikke vi. Sticky Barb. Jeg vet ikke hva det er, men vi tar det med oss. Det er sikkert noe drit, men tar det med oss for det. Du er 24. Ok. Du er level 28. Jeg tror det er litt for høyt for fine Charmeleon våre, altså. Vi kan jo ta og prøve å bare løpe et stykke. Se om det spåner noen kule Pokémons. Jeg er usikker på om det er shiny Pokémons i Cobblemon. Veldig kult om det er det i hvert fall. Oi, her er jungel. Som betyr nye Pokémons. Weedle. Weedle er oppe her. Han er jo alltid lett bytte. Kan vi nå opp der til han? Nei. Kan vi nå opp? Nei. Kan vi ta deg? Kanskje vi... Der ja. Fight. Amber. Han gjør det med en gang. Ok. Lett. Lett. Easy peasy. Lemon squeezy. Oi. Dangela. Level 30, han skal ikke vi tulle med. Ok, da er vi i jungel. Og her er det vel annerledes Pokémons. Oddish.
skal vi vel ta ganske enkelt, selv om han er level 28, tenker jeg. Oi, kan han drepe meg nå? Nei, jeg tror det skal gå fint. Det gikk ganske fint, tror jeg. Ja, it was super effective. Please, ikke drepe meg. Han drepte meg. Kødda du. Det er dårlig deal, ass. Ja, ja, da dreper jeg deg med en gang. Fight. Volt switch. Bam. Bye bye. Rip. Rest in peace, Oddish. Sånn. Da må jeg faktisk heale Charmeleon min igjen. Som er litt teit. Det tar litt tid å heale det. Hva har vi her? Eep Bomb. Ja vel. Det er en type Pokémon, tydeligvis. Oi! Han her er vel ganske ny gen. Han var ikke så kul, da. Jeg liker ikke helt de nye generasjonene. Jeg synes de gamle OG er ganske fete. Og så blir det gøy hvis vi møter på noen legendary Pokémon etter hvert. Det hadde vært helt supert, ass. Helt supert. Oddish. Vi kan jo ta og sette her ned. 33%. Så kan vi fighte litt Oddish her og sånn. Sånn at vi leveler opp Pokémonene våre. Oi, det var ikke effektiv. Hvorfor var det effektiv i sted? Da kan vi heale Pokémonene våre. Let's go. Sånn. Jeg kommer tilbake Charmeleon. Og så har jeg flyttet til facecamet i mellomtiden. Sånn at det ikke er i veien for Pokémonene til venstre. Tenkte at det var like greit. Sånn at dere ser litt ting bedre. Skal vi se. Prøv å komme oss ut av denne jungelen her. Det var litt mye drit her. Det var veldig trangt. Prøv å komme oss ut så fort som mulig. Hva er det her for noe? Blue Mint? Nei, det trenger ikke vi. Fuck det. Fuck det. Blue level 20. Skal vi fighte deg? Det gjør vi. Let's go. Ember, come on. Let's go. Ja da, det er bra. Effektivt og bra. Ember igjen, tenker jeg. Der vet du. Let's go. Let's go. Du er så flink. Så... Oi, hva er dette her? Åh! Oi! Han der er veldig kul. Åh, det var kule Pokémon. Men skal vi prøve å fange byen? Skal vi prøve å fange byen? Hvis vi prøver å... fight Ember på han. Ja, det funker ganske greit å ta Ember på den. Han gjør lite damage mot meg også. Ember. Ok, skal vi prøve å fange han? Prøve å fange han med en Pokeball. Bam! Come on. Er vi lucky? Er vi lucky? Og... Nei! Ok, da bruker vi Great Ball. Å nei, han gjør han low. Gå vekk. Sånn. Får prøve å ta deg. Klarer jeg det? Nå blir det natt også, faktisk. Klarer jeg det? Yes! Let's go. Supert, da har vi han også. Det er så nydelig det. Hva slags type Pokémon er det egentlig? Ja. Det er Bug og Poison, eller? Nå er jeg litt usikker, men det er i hvert fall ulikt enn det vi har. Nydelig, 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 nydelig. Ja, her står det vel. Type Fire, Electric, Ground, Bug, Poison. Ja, det hadde jeg riktig. Da sover vi, så det er ikke det spennende monstre. Nå har vi fått litt Pokémon, sass. Nå gjelder det vel bare å begynne å levele de her opp. Jeg liker han her, da. Chattet. Men jeg tror vi bare tar og... dreper han. Sånn at vi får... Oi. Såpass. Oi. Han sover faktisk. Da løper vi. Da løper vi. Vi gidder ikke å fucke med han. Vi bare løper vekk derfra. Come on. Come on, Charmeleon. Han sover, tydeligvis. Han er sleepy. Hvor lenge var det da? Har ikke peiling. What? Hva er du? Hva er du for en Pokémon? Pilippa. Hvordan går det, Pilippa? Går det bra med deg? Her har vi en Crab. Ja, samme faen. En Crab i hvert fall.
Slowpoke. Ska vi ta och levela han här lite upp då. Prova ta Slowpoke, fight, spark. Ganska effektivt. Let's go. Supert. Ja, jag är faktiskt ganska förnöjd med Pokémonen min. Nej, nej. Det är ganska så goda Pokémon sås. Du då, ska du bli drept? Ska vi se. Volt switch. Kjedde nå. Det gjorde ingenting. Oi da, catch, hva er det jeg tok nå? Spark. Der, ok, nice. Supert. Sånn, thank you. Krabby, vil du dø? Strømpokémon er vel ekstra gode mot vann. Hvis ikke jeg tar feil. Eller er det motsatt at vann er bra mot strøm? Jeg tror strøm er bra mot vann. Ja. Oi, han droppet Pineapple Berry. Såpass. Ok, vi ser jo ikke nei takk til det. Her ser det ut som vi kom til en The End. Skal vi lage en båt? Jeg tror vi lager oss en båt, jeg. Og så drar vi på båttur. Så ser vi hva som er på vannet. Tenk hva vi gjør det. Vi burde jo få tak i vannpokémon. Vi kan jo faktisk ta og lage fange en Magikarp da. Sånn at vi kan få en Gyarados, så kan vi kjøre under vann og så videre. Men vi kan jo se litt på vannet her da, om det er noe Pokémon her. Der er det en Pokémon. Magikarp. Nå ser jeg ikke etter egentlig noen Pokémons. Men nå prøver jeg bare å komme meg over til andre siden. Prøver å finne noe fastland hvor vi kan chille. Men jeg ser ikke noen gode Pokémons i vannet her. Bare masse ræl. Masse fisk. Land i sikte i hvert fall. Land i sikte. Noen piraya-fisk. Det er en delfin. Sånn. Og opp der, vet du. Vi fant land. Det gjorde vi. Han her var vel effektiv mot Slowpoke. Fight. Får man Luxio. Nesten på one-shotten. Hva var det han gjorde? Han der sover jo. Hvorfor sover han fortsatt? What? Ok, er du klar? Ja, ja, ja. Hvorfor gjør du så mye damage, bro? Fight. Twindle. Bra. Det liker vi. Vant han nå? Ja. Bra. Flink. Det er det vi liker. Og her har vi... Hva er du for noe? En fugl-aktig ting? Såpass. Dudu. Ok. Elefant. Oi. Slowbro, faktisk. Wow. Ingen som skal fucke med han der, ass. Men ingenting interessant. Ikke noe interessant. Oi! Hvem er du? Lykketang, faktisk. Ok. Nei, vi er fremme med båten igjen, ass. Og så prøver vi å finne... Jeg har lyst til å finne skog. Jeg har lyst til å finne et sted hvor vi kan... finne litt annerledes monstre. For nå... Monstre? Pokémons, Sindre. Nå må du begynne å følge med her. Vi spiller Pokémon. Jesus Christ. Vi må prøve å finne kulere Pokémons. Det er litt det samme om og om igjen her nå. Jeg har lyst til å finne kult biome. Som her borte. Her har vi, begynner vi å få litt land. Ja da. Perfekt. Akkurat det jeg er på leit etter. De der strukturene der er vel bare i vanlig Minecraft vel. Det har ikke noe med kobbelmon å gjøre. Nei, jeg tror ikke det. Men her er det jeg er ute etter. Litt fast land. Supert. Skal vi gå inn her da? Inn her. Let's go. Sånn. Bam. Takk for... Oi! Takk.
Charmeleon woke up. Nydelig. Her vet du, her har vi litt mer Pokémons. Pokémons som vi kan drepe og level opp. Og så deg, du skal jeg ta. Fight Amber. Come on, let's go. Det var ikke så mye. Hvorfor er det så lite damage? Scratch. Ja, det gjør litt mer. Fight, scratch. Ja, nice. Han slår meg, men ikke så mye. Ok, vi tar han her lett. Scratch igjen. Er det der Marip der oppe? Jeg husker på Pixelmon-serveren til Dennis og de. Da fanget jeg mange Marips. For å få tak i han der kule strøm-Pokémon. Ja, det er Marip. Nei, det er Wooloo. What? Wooloo? Aldri hørt om. Aldri hørt om. Nå spiller jeg med alle gents. Nei, jeg vet ikke hva gents jeg spiller med akkurat nå, men vi spiller med mange i alle fall. Du var kul. Buffalent. Akkurat, ja. Og du er Swellow. Ok. Mange, mange, mange forskjellige Pokémons. Men det er ingen som... Ja, du... Vi må ta noe som er lett bytte for Charmeleon her. Så han tar liksom... Hva er det der for noe? What? Hva er det der for en Pokémon? To av dem. Sånn, jeg sitter ikke så sjelden, men... Han var svær i hvert fall. Hva slags Pokémon er du? Stonejourner. De så jo skikkelig teit ut. Der har vi Marip. Der har vi Marip. Akkurat, ja. Og jeg likte den Pokémon egentlig, ass. Marip sin utvikling. Men vi har nå... hva heter han? Luxio. Vi har Luxio. Så det holder, faktisk. Det holder ganske greit. Prøv bare å ta Bunnelby. Fight, Amber. Nei, det er greit med damage det, altså. Oi, han gjør mye damage han også, faktisk. Ja, det var veldig bra damage. Vi overlever vel. Ja, vi overlever. Nydelig. Sånn, vet du. Supert. Perfekt. Bli med oss. Sånn. Let's go. Blir det natt igjen nå, altså? Jeg føler at døgnet går så fort i Cobblemon. Hopp. Her har vi et sånt tre. Er det Apricorn det heter? Er det Apricorn det heter? Yes, det er det. De her kan vi lage Pokeballs ut av. Det vet dere sikkert. Dere som har spilt Pixelmon. Men yes. De her kan man lage Pokeballs ut av. Supert. Ok, nice. Kan man... Å, der er det. Kan man få... saplings? Av de trærne her? Regner vel med det. Sånn. Er det red? Det er red. Får man saplings? Ja, dette er helt feil nå. Vi får se da. Om vi får noen saplings. Det blir i hvert fall natt igjen, så vi må sove. Ned med seng. Det fjernes i hvert fall. Ok. Oi. Der borte spawner det helt kule Pokémons. Forsvinner det treet nå, eller er det bare de der apricorns som forsvinner? Kan jeg spise litt mat? Kom an da, tre. Det her er det kjedeligste som finnes i hele verden. Og se på et tre miste livsene sine i Minecraft. Det går så treigt! Det går så treigt! Please! Nei, jeg tror svaret er nei. Vi får ikke saplings av det treet der. Men jeg tror faktisk det er på tide at vi ender dagens episode av Cobblemon. Hvis du vil se mer på Cobblemon, gjerne trykk liker og abonner på kanalen, så skal jeg poste mye mer. Mye, mye, mye mer. Hvis dere liker det da, selvfølgelig. Så skal jeg stå her, se på det treet her, droppe leaves. Finner vi ut av neste episode om det gjør det eller ikke. Vi snakkes, folkens. Ha det bra!